Hallo? Ist noch vor Mitte Sverige. Eine. Spaghetti. Ja. Vi mot Sverige. Nej, no shit då. God morgon. Jag ska spisa frukost. Fy fan, se på den balkongen då. Perfekt. Nej! Mag. Ikonisk. Første mann. Ikke kall meg sånne fin. Update. Jeg er sulten, sur. Alt går til helvete. Alle andre er sure. Og nå skal vi på McDonald's og få mat. McDonald's! Her lukter det faen med Volvo. Skjønner du det? Det lukter Volvo. Watch out for fulle folk. Jeg var en cheeseburger med bare ost. Ingen brød, ingen kjøtt. Vi er 0-0-0. Fucking litt, nei. Fucking litt. Dere. Liksom. Der borte er en jacuzzi. Jeg vet ikke med dere. Hva er klokka? Jeg vet ikke med dere, men jeg skal ta den bort hit og se. Jeg vet. Ha det, Ruben. Snart da. Ja, det er jo. Kutt ut, Marie. Kutt ut, Nina. Sportsenter. Pool, gamer og spa. Klokka 3:30 snart. Det er så faen ikonisk. Ikke se nå. Du står der. Se kul ut. Slick for the best on the flow, tell a bitch. Jim, ikke til å finne veien tilbake i rommet, men ok. Marius! Klokka 3:30 om natta. Vil dere få gå på noe bedre? I helvete. Har du Jack? Nei. Kommer du drite nå? Da går jeg og utforsker litt. Skal vi trene litt i minst? Fuck yeah. Fuck yeah, gutta. Fuck yeah. Fuck yeah, åh, det er gains da. Åh, de gains. Jeg føler det drite. Appreciate shit. Nei, du kommer til å se på.
Just me. Det er mørkt. Nå får jeg panikk. Nå har vi stått opp. Ja, god morgen. Og nå skal vi spise frokost. Det er nesten bare norsk. Jeg ser det er eneste svenske bilen, den der. Hei, sånn. Det er sykt for å gå ut. Fy faen, han kjøpte ramløsa. Fy faen, ass. Ramløsa. Det er billig, da. Nå har vi sveiningen, nå skal vi kjøpe godteri. Nei, ikke heller. Kan jeg si Pepsi Max? Ja, du skal gå på. Det er din. Hæ? Det er din. Pant. To til hver, så blir det 50 kroner. Men da må jeg faen begynne å rekke ned på nytt her. Hvor er GoPro'en? Vi har gravd ned GoPro'en. Vi har gravd ned GoPro'en, for faen! GoPro'en! Nei! Save the GoPro! Unnskyld, GoPro, jeg mente ikke å grave dere. Au. Å, fy faen. Det er klart at det er helt for oss selv, sånn legit. Det var ingen andre her. Fy faen. Å, fy faen. Å, fy faen. Å, fy faen. Gutta. Det er to bare større. Har med sånn musikk du bare får lyst til å bare... Ah. It's all about humanity. Bilen funker ikke. Hvis du la en nøkkel inn i bilen nå, fy faen. Jo da. Jeg prøver å trykke på nøkkelen noen gang. Ruben har faen meg klart å låse bilen, eller tømt bilen for batteri, så nå får vi faen ikke inn. Ikke få låse døren engang, selvfølgelig får du ikke svar på bilen da. Det går sikkert ikke det engang. Det skal gå! Der. Jeg er flink. Skal han starte bilen? Han får ikke start. Du vet jo, han får ikke start. Se da. Det er faen dødt. Det er dødt som faen. Lokk. Dumle. Hva er klokka? Jeg er hjemme i 5-10 natta. Har du sånn NAF-greie? Har du sånn NAF-greie? Nei. Oi, har du Falk? Nei, jeg har ikke noe. Ok. Han spør etter hjelp. Vi drikker brus. Jeg får til start bilen. Pluss den. Mm. Har du to eksempel dekk? Ja. Ja. Fått en sent. Hva er det da? Hva er det du tror bilen eksploderer? Den er tynnere. Nå må jeg være ned. Å, her er jeg! Prøv nå! Oi, lys. Hva tror du? Ja, det var veldig snilt av deg. Tusen takk. Fy faen, sånne folk. It's all about humanity. About humanity.